Arne, hva har du tenkt på? Nei, ikke noe spes, Lasse. Bare hva vi skal ha til mat. Det er alt. Men du, Arne, jeg har et forslag til hva vi kan spise da. Ja, hva det er for noe da, Lasse? Fårikål. Fårikål? Ja, men det er jo kjempegodt det. Ja, men det blir så mye fisk og driting av det, Lasse. Ja, men drit noe i det da. Ja, vel. Ja. Går det bra, eller? Nei. Du og den hersens forekåren din. Vil du at jeg skal komme inn, eller? Nei, ikke komme inn. Ja, ok. Men i svarte faen, da! Lasse, skal du hjelpe meg, eller? Ja, men ærlig talt, Arne. Jeg dekker jo bordet i sted. Ja, men du kan jo hjelpe til, da. Nei. What's up? Du, Arne? Mhm? Hva slags bok vil jeg si? En spennende bok. Må du knaspe det sånn med det potetgullet? Ja, men det er kjemi for at potetgullet knasker så galt, da. Jo, det er faktisk det. For det er du som tygger det. Slutt! Jeg går og leser på rommet. Det var for stillere der. Arne? Er du sur? Nei. Er du sikker? Ja. Helt, helt sikker? Ja. 100% sikker? Nei, for nå er jeg sint! Det går ikke an å leve med sånne folk som det. Ha det vekk! Ja, men Arne da. Nei, stikk!